Kvadratsetningene og konjugatsetningene. Første kvadratsetning, der er det pluss mellom leddene, og andre kvadratsetning, der er det minus mellom leddene. Konjugatsetninga, der har vi en miks mellom pluss og minus, så den skiller seg litt ut. La oss se og bevise for hvorfor første kvadratsetning er som den er. Første kvadratsetning er a pluss b i andre, og det er lik. Opphøyd i andre, det betyr at det er det dyret her gange det samme dyret to ganger. Så når det står 2 opphøyd i eksponenten 2, så er det altså gange to ganger det samme leddet. A pluss B, A pluss B. Så må vi bruke den regelen at hver enkelt ledd må ganges med begge disse to her, og tilsvarende for B må ganges med både den og den. Og da får vi A gange A pluss A gange B pluss B gange A pluss B gange B. Og da ser vi så to karene der, det er det samme som 2 gange AB. Av den grunnen at 7 ganger 3, det er det samme som 3 ganger 7. Altså rekkefølgen når vi multipliserer to reelle tall, spiller ingen rolle. Så dette er 21 og dette er 21, altså rekkefølgen spiller ingen rolle, slik at A ganger B er det samme som B ganger A. Så dette her er bare 2 AB. Og A ganger A, det er jo A i andre, pluss 2 AB. Pluss B i andre. Så kan vi gjøre det tilsvarende for minus. Da får vi A minus B i andre, som er altså andre kvadratsetning, som er det her gange det her. Og her blir det altså A minus B og A minus B. Og da får vi igjen som før, den gange den. Og den gange den, og den gange den. A gange A blir fortsatt A gange A. A gange minus B er minus AB. Minus B gange A er minus B gange A. Og minus B gange minus B, altså minus og minus, gir pluss B gange B. Og som før så blir det her A i andre. Og dette dyret er av samme grunner som før, minus 2AB, minus 2AB, pluss B i andre. La oss ta den siste setningen som er konjugatsetningen, A pluss B, A minus B. Og da ser vi at A skal ganges med både den og den, og B skal ganges med både den og den. Og da får vi A gange A på det første leddet. A gange minus B er altså minus AB. B gange A er pluss BA. Og pluss B gange minus B er minus B gange B. Og da ser vi her at her er det minus AB, og her er det pluss BA. Så den og den kansellerer akkurat, altså de opphever hverandre. Og da får vi at det er A i andre minus B i andre. Med andre ord, når vi har kryssledd her nå, slik at det er en miks mellom pluss og minus, da får vi et kryssledd her som kansellerer hverandre, som opphever hverandre. Og det betyr at vi får ikke en sånn kryssledd i konjugatsetninga, men det får vi i begge seg to andre. Så, i de tilfellene der vi har miks her nå, mellom fortegna, da ser vi at kryssleddet kansellerer. Men når vi har pluss, så legger de kryssledda seg sammen, slik at vi får pluss 2 AB. Og når vi har minus her, så subtraherer de, slik at vi får minus 2 AB.